antikken, en etterkommer av Olympens guder, strandløven fra Kypros! Sist, ja, vi har faktisk en del seriøse spørsmål, vi. Hva skal barnet hete? Nei, det vi lurer på er om den kypriotiske kultur er i fare. Nei, det kan jeg svare bestemt nei til, men jeg derimot er i fare hvor jeg går. Bare jeg viser meg på gata, så kaster de seg over meg som en flokk ville hunder. De sitter og venter på at jeg skal komme ut om morgenen. Jeg er en fang av min egen charme. Så de føler dette som et problem? Problem! Jeg husker en gang jeg skulle på torv og kjøpe ost. Da spratte 150 toppløse norske husmødre frem bak meloden og skrek der en! Dere hadde gjemt seg i timevis. Det er så gæren etter menneskelig. Hva skyldes denne enorme tiltrekningskraften? Ja, den muskler nå. Profilen og ganglag og stemmen og det mørke håret og det kritthvite smilet. Og mer tror jeg ikke snakke om, for da blir det vel ikke fred å få. Men hva er deres yrke? Jeg begynte som koffertbærer. Men det gikk ikke, for bare de så meg i resepsjonen, så ga de faen i kofferten og bar opp meg i stedet. Det er litt noe lett, jeg vet ikke. Så du sluttet som koffertbærer da? Ja, jeg måtte jo det. For disse damene ikke bare har dem med seg koffert, men de tenker jo bare koffert hele tiden. Og nå da? Etter hotellet så begynte jeg som livredde på stranda. Men det gikk heller ikke, for der lå det 10.000 kvinnfolk og skrek om hjelp samtidig. 10.000, det er mange det. Det er katastrofe. Si meg, er det mange badegjester som forulykker i løpet av sesongen? Nei, ingen badegjester, men det er mange badevakter, og vi finner bare resten igjen av dem på slutten av sesongen. Det er bare skinnfyllen igjen! Så de er ikke interessert i skandinaviske kvinner, de altså? Nei, de er ikke interessert i meg som menneske. Det er bare kroppen min. Jeg har spurt mange jeg om å holde i handa, spise middag og bli litt kjent med hverandre, så kan jeg vise dere øya og alle stolte minnesmerker. Nei da, den bare flår av med buksa. Den er besatt. Jeg føler meg som en gammel saftpresse. Nå skal det komme noe ut! Nei! Det blir ikke noe! Nei, så de liker ikke sex, de altså? Jo da, men kan jeg ikke få synge litt innimellom? Ja, hun stemmer, jeg skjønner ikke! Får de ikke lov til å synge da? Nei, da blir den forbanna. Synge kan vi gjøre hjemme i Molde, sier den. Noen for å sole seg også!
sykdommer der nede? Hos oss mannfolk er det bare to. Anemi og utmattelse. Dere kalles for Degos når vi kommer hjem. Ja, men det er greit. Vi er bare primitive, usiviliserte barbarer. Vi har vært det i flere tusen år, helt fra Platon og Perikles og Solon. Det var bare Degos som tegnet og bygde Akropolis. Vi kan ingenting, vi. Vi kan bare miste buksa. Er det noen forskjell på nordmenn fra landsdel til landsdel? Ja, absolutt. Folk fra Sunnmøre er verst. For den biter, så klorer den på Lillehammer og renger i Buskerud. Og så kommer den fra Hallingdalen for å mjelke! Ja, det er det verste jeg har hørt! Ja, dette her må Åsir Ulstrup få høre om. Ja. Vi kaller Tyris-sjefen. Jeg skal ta min beskjed til henne. Jeg skal til henne på middag nå og legge opp sesongen 88.